Herman Villand, du gikk tabo 23-29 mot Polskarar. Hva sier du til det? Det for dårlig. Vi på hjemmebane, og vi har hjemmebanefordel, og den klarer vi ikke å bruke nå. Nei, bare vent litt. Bruke nå på det første, så det for dårlig. Vi gjør ikke det vi har avtalt på møte og på trening, så... Men, hva er det som ikke funker? Skytterne sine, vi får ikke helt tak på de. Vi får ikke høyde og etablert, og i ankomsten så får vi ikke utnyttet det forsvaret vi noen ganger får utnyttet. For din del, du skårer på 1-5 skudd. Hva er dommen over deg selv? Nei, det er ikke godt nok, sånn som flere på laget var opp i ringa alle sammen. Så det er ikke noe annet å gjøre enn å jobbe mot en ny kamp, og det er for mange flere kamper, så det er ikke ut til å henge mye for lenge.